Da er sommeren for Harald kommet. Han har nå vært hos Stall Romtveit i 6 uker. Lært seg litt folkeskikk. Og når dere ser på bildene her sånn, så er det Mr. Tom Romtveit himself og Silje Eilertsen som akkurat er ferdig med trenerskolen, som da tar seg av han og får han på henger sammen med en kompis. Og da begynner veien hjem. Da skal han først nå innom Jarlsberg travbane. Der skal han gjennomgå mønstringsløp nummer 2. Det første, det gikk veldig bra. Og da regner vi jo med at det neste også går veldig bra. Harald har jo figurert flere ganger både her og der. Han har jo da fra han var åring vært med på til startprosjektet i regi av Det Norske Travselskap. Og det er jo et prosjekt som vi regner med fortsetter og fortsetter og fortsetter, for de er jo også da rekrutterende. De som står bak og bistår alle rundt omkring i hele landet, det er jo Knut Olav Dahl og Gunnar Gjerstad, som jo også er veldig kjent både som travtrener og som hingstestasjonsholder og eier, og også lærer på Norsk Hestesenter på travtrenerskolen. Vi ser jo nå at jeg tok en liten kunstpause her. Nå ser vi at Harald er på plass sammen med en lokal kamerat som er i eie av Lars Romtveit. Den skal da også ut. Når dette er sagt, så har jo da både Lars Romtveit og Silje Eilertsen, som vi ser slåss med med hengeren her, har begge kjørt. Og Adrian Solberg Akselsen skal også kjøre det andre mønstringsløpet med Harald. Nå har vi ankommet banen, og Romtveit, han er ganske nøye med å få gjort unna møkking. Og som alle kan se her, så gjør han jo det til kunstens alle kunstens regler. Han har tydeligvis god trening. Skal vi se. Som dere ser, han har ordentlig drag på grepet og vet hvor bakken er. Og da kjører Silje møkkatrilla inn, og så er det da snakk om å få lastet av Harald, få han inn på stallen på Jarlsberg, hvor han da også lærer å oppføre seg pent. Da han kom til Stall Romtveit, så var han ganske busete. Han var veldig opptatt av at han var gutt. Og han har gått hjemme da sammen med Haralds Linnea og lillebror Carl Gustav, som er åring. Og de familiære bånda, dem er jo greit å forholde seg til. Men når vi da kommer på en bane, så har det vært ganske spesiell opplevelse å oppleve Harald, for da har han tatt helt av. Nå har vi jo da sæla på. Adrian er ute og lufter guttungen. Og her er de i volta. Og vi får jo bare si det at de har gjort en kjempejobb på Stall Romtveit. Han oppfører seg som han skulle ha vært en gammel traver. Han er snill. Han volter bra. Han traver rent. Han oppfører seg sammen med andre hester. Og da har jo vi oppnådd veldig mye av det som var ønskemålet ved å kjøre han over og la han stå noen uker på en trenerstall. Det første mønstringsløpet Harald gikk til var jo ganske festlig. For han leste vel alt som var av plakater på indrebane. Og gikk i sikksakk og oppover langsidene, og var egentlig
ikke helt klar på hva som foregikk her. Denne gangen så ser det jo faktisk bedre ut. Han traver klokkerent, han klipper i øra og synes dette her kjempemoro. Og det som jo ekstremt moro, det at han har jo ikke gitt lyd fra seg noen gang. Men nå ser vi han inn på oppløpet for første gang her sånn. Runden igjen snart. Og som du ser så bruker han litt av første sporet her sånn. Han går litt hit og litt dit. Men det vel egentlig ikke så veldig mye annet å vente. Tidsmessig så har jo Harald veldig mye inne. Han kjørt ganske mye. Han sterk som få. Og fra her vi ser nå og inn, så satt Kristin Kvasnes og klokka sin egen hest og Harald, og de gikk da en 44-tid da fra midten av svingene opp og oppleve uten at det kostet noe særlig. Nederst i vinduet her så ser vi da gjengen som har hatt med Harald å gjøre, bortsett fra Adrian. Da har vi Lars Romtveit, og så har vi Ragnhild Benum, og så har vi Silje Eilertsen, Anja Salvesen og Berit Benum. Og Ragnhild, Anja og Berit er jo da de som eier denne her typen, for han litt av en type. Han snill som et lam og koser og veldig fin å ha med å gjøre. Og Anja og Berit er jo da førstegangs eiere av hest. Så har vi da gått skrittet videre til Rakkestad. Her ser vi beite, kupert terreng, mye bra gress. Nederst her nå ser vi med det smale blesset, det lillebror Carl Gustav, han ett år. Han har det da blitt kompiser med to varmblodsåringer, og begge de to etter steinlager. Harald han går sammen med en treårs og en toårs ridehest, pluss da en 8 år gammel skimmel-hvit ridehest som dukket opp og beite noen dager etter at de andre var der. Rangordningen har de ordnet opp, det har ikke vært veldig mye bråk, men her på beite, her kommer de da til å kose seg, får jeg si, nesten gluggjær på feriekoloni, sammen med kompiser og finne på spik. Og terrenget der de det er såpass kupert at når de løper, så får de trent veldig. Så de lærer seg å sette beina, og de lærer seg å gå på ratata. Og de har jo også litt moro. Nå kjører jeg litt flyfoto her. Og det selvfølgelig veldig spennende. Men samtidig så får jeg en veldig fin oversikt. Og her ser vi da Harald og den treårs ridehesten pluss den toåringen. Der har de også gjort opp seg mellom. Men litt småknuffing er det jo. Og det her smeller det, ser du. Men han ikke sein om å melde tilbake at dette her skal ikke jeg ha noe av. De gutta, de gjør jo gjerne opp seg mellom og finner rangen sin, og så alt over, og det meste foregår i fred og fordragelighet. Her på dette beitet i Rakkestad skal Harald da, som løper her i front, skal da være fram til midten av august. Og så det da begynner alvoren når feriekolonien over. Og da det også rett tilbake til startprosjektet. Her går Harald og Carl Gustav inn i skogen. Så da venter vi og gleder oss til å se den igjen til høsten.